jobbe med faktisk, men ikke så veldig lenge da, fordi det jo bare å skru på DAB pluss radioen. Så I tillegg til at det en del god del spenning I lufta her, så det jo også ganske spent på om du blir stille, og nå nærmer det seg. Nå starter nedtellingen her. Og det skal snart trykkes på knappen. 3, 2, 1, 0. Og der går vi over I skurr, og podkasten på FM-radioen borte. Og nå har jeg funnet meg en ekspert her som heter Mari Hagerup fra Digitalen Radio Norge. Du, hva som akkurat skjedde nå? Ja, det som akkurat skjedde nå var at man rett og slett skrudde av NRKs FM-signal I Trøndelags... I Trondheim, rundt om I landet, så står det masse FM-sendere, og de kan ikke skrues av sentralt alle sammen. Nei, det skjer en kombinasjon. Tore Øvensen, som vi akkurat hørte telle ned nå, han talte ned fra... Thank you.